addisjon og multiplikasjon. I denne videoen skal vi se på noen viktige egenskaper til addisjon og multiplikasjon for reelle tall. I denne videoen har vi ikke så stor fokus på subtraksjon og divisjon, siden, som vi skal se senere, disse operasjonene er kun avledet operasjoner fra addisjon og multiplikasjon. Definisjon. Addisjon er en operasjon som tar to reelle tall, A og B, som gir et nytt reelt tall, lik summen av tallene. Altså, addisjon tar summen av tallene. Definisjon. Multiplikasjon er en operasjon som tar to reelle tall, A og B, og som gir et nytt reelt tall, lik produktet av tallene. Altså, multiplikasjon gir produktet av tallene. Disse definisjonene sier ikke direkte hva addisjon og multiplikasjon er, men det forteller oss likevel hvordan man opererer med dem på de reelle tallene. Kommentar angående addisjon og multiplikasjon. Når man multipliserer symboler som representerer tall, så droppes ofte multiplikasjonstegnet. A multiplisert med B skrives som oftest AB. Når man derimot multipliserer tall, så er multiplikasjonstegnet som oftest med. 5 multiplisert med 2 er lik 10. Så her har vi med multiplikasjonstegnet når det er tall. Når det er parentes mellom tallene, så dropper vi imidlertid som oftest multiplikasjonstegnet. Da har vi minus 4 gange minus 3 er 12, og da ser vi at vi har droppet multiplikasjonstegnet der. Det har vi droppet. Kommentar, addisjon og multiplikasjon. Når vi multipliserer to tall, må vi alltid passe på fortegnene. Pluss gange pluss gir pluss. Pluss gange minus gir minus. Minus gange pluss gir minus. Og minus gange minus gir pluss. Legg merke til en ting, det er altså multiplikasjon mellom positive og negative tall som gir dette her. Legg også merke til at når vi har miks mellom pluss og minus, så får vi totalt sett minus. Mens når vi har minus og minus, og da også selvfølgelig pluss og pluss, så gir det totalt positivt.